1, 2, 3. Hei! Mitt navn Tiril Sjåsa Kristiansen. Og mitt navn Johanne Kili. Og vi har tenkt til å begynne å vlogge litt grann. Og forhåpentligvis inspirere unge jenter til å komme seg ut. Vi har jo ikke akkurat noe stort produksjonsteam med oss. Det blir jo som regel oss selv som filmer det meste. Det blir jo mye mer ekte og ærlig og kanskje bedre innblikk da. I akkurat hvordan vi har det. Hvordan også er som personer, sånn utenfor ski. Målet vel å legge ut et par episoder i måneden. Ikke bare skikjørerne Tiril og Johanne. Vi Tiril og Johanne som driver med ski. Og veldig mye annet. Følg med! Prøvde å finne noe sunt, men fordi det gikk sånn å finne brød som var sunt nok, så da måtte jeg gå for knertebrød, men det ikke helt hvordan det her eller. Du må tro vi gale, de folk her. Kommer med ski og bus. Det 25 varme grader. Sjonsken! Av ski. Må vel ha litt pakk hvis vi skal komme oss over denne bagen. Hvordan føles det nå etter å ha sett airbaggen for første gang? Det var bedre når det kom ut fint. Det er ganske smooth ut da. Det ser helt vilt ut. Landingen så jo deilig ut. Bare kjøp på spesart. Thanks guys! Hvordan var det her, da? Okay, now we're going to the dollar store. Yes, can't wait. Shopping. Hey, ikke bann I vloggen. Sorry, bestemor. Å, fy fader! Det helt sjukt! Det sikkert mange som har hatt på den her. Kom igjen, vi kjøper en sånn da. Vi shredder I den. Kom igjen, ta på du også. Kom igjen. Sisi? Ja. Kjempe Sisi. Tror vi skal gå for den her, ja. Ta den ned. Ja. A little bit. Yeah. Especially like this spot where it hurts the most. And yeah. Here where the screw was, it's yeah. Like a little bone. That bone got pretty... Oh, yeah? Swollen. Yeah. Okay. Thank you. Oh, I hope you don't like it. Should you be so fast now? Maybe I should lie like this. Oh, I can't see. It looks like you're lying in Okay. Alright, then it's off to Europe. Switzerland. Road deadlifts? Yeah. On the road again! Vi klare for å dra? Så sjukt klare. Switzerland! Nå skal vi få svette litt mer. Da blir det rolig hvor mange timer reise har vi foran oss. Så i hvert fall et fly til Zürich, et fly fra Zürich til Oslo, et fly fra Oslo til... Genev. Så sa jeg vel kanskje underkant til 20 timer.
night. Made it to South Bay. Ganske episk. Ja, jeg fikk da akkurat telefon fra antidoping. Og de kommer hit for å ta blodprøver på meg. Og du er glad i å ta blodprøver. Jeg har litt svett, det. Det er til CC-reise. Ja. Fy faen. Ja, bare mer ost. Man blir litt sånn tung av bare ost. Ah, ja. Oi, oi, nei. Der, ja. Skal altså bare snu og gå inn, kanskje? Huset vårt er bare der. Da må vi ut og gå. Hele tiden etter hvert måltid. Ut og gå. Let's go. Jeg må litt av tennisvekt. Kanskje jeg husker romboka mi? Nei, du trenger ikke det. Jeg har penger, ja. Ja! Kjempebra! Var det to? Ja. Ta den. Jeg er så drabba på den der, ja.